i svarte skauen. Se ut på terrassen, hva i helvete som er ute her? Det en slags robot. I helvete har kommet fra verden som er. Nei, jeg tuller ikke. Kamera starter av seg selv når jeg beveger min der. Det er det som man kommuniserer via telefonklokken. Jeg tror jeg må ha meg en nordkakk. To. Det var to, jeg.